engelsk, så kan alle kuris også være med og synge. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. And a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry... Alfred? Alfred? Hallo? Hallo? Makan? Hellige jul, engler daler ned i skjul, hit de flyver med parar. Jeg trener for å bli...